Ja, Trond Ansten. Jeg har studio her på Troms Fylkeskultursenter, og her jobber jeg med mine eksperimenter med særlig organisk materiale. Så det handler mye om innhøstingskultur, jakt, fiske, fangst. Og på årsutstillingen nå i år på Nordnorsk Kunstmuseum så har jeg et verk R19 og R20 som tar for seg isfiskesesongen med slakterester fra isen. Jobber med materialeksperimentering da, med fiskelim og fiskeslagg. Så det er to store, eller et stort og et lite støp som begge arbeider. Men da er det jo først fisking og slakting og rensking av dette slakteavfallet. Så er det prosessering med varme-koke-prosesser for å koke ut limstoffene av slagget, slakteavfallet. Ja, så her er grovverkstedet mitt her ute. Her har jeg limkjelen, eller det spørs litt på formålet. Tidligere bryggekjele til ølbrygging. Så det er bare en ombygd stor varmtvannstank da, som har laget en falsk bunn med rist i bånd her for å skille ut slammet. Der er det tørrfiskhaler fra avkapp fra tørrfiskindustrien, og den er veldig fint egnet til fiskelim med det at det er skinn og bein og knokler og ikke så mye kjøtt, så da får du et renere lim. Så først så må man veie opp hvor mange kilo råmateriale man har. Og så får du da lim og slagg. Og da er det tilført jeg da igjen dette limet til slagget etter jeg hadde tørka det, for å prøve å få stabilisert det. Så det er en lang og komplisert tørkeprosess. Og deretter så er det sliping i mange omganger. Til slutt lakkering med en egen kvalitet fiskelim som heter husblast, som da jeg har utvunnet av kun svømmeblærene til den samme fangsten, den samme torsken. Ja, veldig lidenskapelig sanker da, altså høsting av naturen. Og jeg har også en bakgrunn som biolog, så jeg jobbet en 10-årsperiode med biologiske analyser og også fysisk planlegging for kommuner og fylkeskommuner rundt om i Sør-Norge. Så dette her, miksen av naturinteresse, biologi, forskning og også interesse for tradisjonelle foredlingsprosesser, håndverksteknikker, hvordan det kan smelte sammen i et kunstnerisk uttrykk, da. Det ble etter hvert en så klar fokus.